Ja, Murs, det var vel en kald og litt våt opplevelse, men to mål og tre poeng varme vel ganske bra. Det varme veldig. Det var veldig artig å komme inn på og få muligheten, og så synes jeg vi spiller bra og fokus, så det var artig å komme ut på her. Ikke at det blir sånn daft selv om vi leder 4-0, så 3-0, så er det bra. Fortell litt om målene dine. Nei, første målet ser jeg jo at Dorskal spiller inn til Jonas, og da er det bare å starte. Og stopperen følger jo bak meg, så Jonas er kjempepassning. Skår jeg sprunget fra han, og sotte lurtkeeperen da. Neste uke også har vi jo tre kamper og mulighet for 9 poeng. Er vi i flytsonen nå? Ja, jeg vil si det nå. Men samtidig, vi kan ikke slippe ned skuldrene nå, så vi må bare allerede nå nullstill. Bare nyte litt og så nullstill og trenke neste kamp allerede. Så dere driver til å snakke om medaljer og sånn inne i garderoben da? Det gjør vi i hvert fall ikke. Vi tenker allerede på start hjemme nå, og vi er veldig klare nå.